Hei, jeg heter Jan Ivar Vevland, 51 år og frivillig på redningsskøyta i Kristiansand, og jeg er bussjåfør. Jeg har jobbet med buss i 7-8 år nå. 6-7 år er det vel, ja. Ja, 6-7 år. Det må jo være verdens beste yrke. Ja. Så lenge jeg har kaffe med meg på morgenen og sånne ting, så er dette her min skute. Det er gøy. Ja. Også på fritiden handler det om å ha det gøy på egen skute. Der bussjåføren bruker tiden som frivillig på redningsskøyta i Kristiansand. Nå har jeg vært her siden 2001. Det er 8-9 år vel, noe sånt. Og jeg angrer ikke et sekund. Altså, det er bare en så utrolig herlig fritid. Altså, det er et helt annet liv. Det er altså, du har livet ditt på landjorda, men i det du går fra bryggen og kommer ombord her, så skifter du helt karakter. Altså, det er, det er bare helt fantastisk. Det er bare magisk. Fantastisk og magisk. Og noen ganger dramatisk. Her i fjor sommer, seilbåt med 4 damer som gikk fra Kristiansand. De skulle seile til Danmark. Kommer cirka halvveis til Danmark. Og da treffer de ytterkanten av en storm som herjer Danmark. Ender på visa der, det er at masten deres knekker. Dette her er jo heldigvis en episode som endte godt. På grunn av hun som eide båten var sjødyktig, sjøvant, vant med å seile. Men hadde glemt 2 ting. Værvarslinger og VHF. Men heldigvis så fikk de kontakt med hovedredningssentralen, som da alarmerte alle og enhver, og en veldig lykkelig slutt. Vi hadde 4 unge damer ombord på båten som var preget av hendelsen. De var utslitte, våte, kalde, men heldigvis denne gangen så endte det godt. Og det er sånne ting som liksom, det er derfor jeg er med her. Det er ikke bare for spenningen sin skyld og sånne ting, men når det går så greit som det gjør, så er det som trigger, det er det som er med på at jeg er her og kan hjelpe andre.